De mat og sko i hele kvartalet. Kaffe på loftet, det hører jo også med. Kaffe, det vanskelig det. All driver han flytte, hva kommer det av den? Noen slappinger som gir opp, nei det burde jeg gjøre noe med. Fra butikken min. Og sponsing, ja det lønner seg det. Og lagene de lover, de skal hjelpe til. Og spiller han handler til meg sånn som avtalen er. Se meg, nå springer med joggesko fra din. I sentrum, jeg vil helst være i leir. Men tror du ikke at en av dem har mett i meg, at i veien?